Hei alle sammen, Ellen her, og i dag så stikker jeg og mamma til Tyskland. Så, bli med. Vi er på hotellet i München, og skal være her i de to neste dagene. Vi skal være her de to neste dagene, og så stikker vi til Lindau, og er der i 4 dager, tror jeg. Og så stikker vi tilbake til München. Og skal snart ut og finne Marienplatz. Skal på Ellens hovedaktivitet. Shopping! Som dere ser nå, så har jeg bare skiftet topp. Resten er helt likt, men jeg bare... Så nå skal jeg mamma ut i byen og shoppe. Og vi skal ta T-banen dit. Oi, her var... Oh, her var det fint lys. Yes, men i hvert fall så... Kom og bli med. Jeg har alltid hatt lyst til å prøve. Oh my gosh, jeg vet hva jeg skal gjøre etterpå, ass. Hva vi fant. Jeg vil hugge en minion. Vi har nå hugget en minion. Er vi ferdig med å gå i byen. Det har vært litt av en dag. Først så stod vi opp ganske tidlig, rundt sånn 5-6 tiden, og så dro vi. Flyet gikk vel rett før 9. Og så var vi på hotellet rundt 1 eller 2. Og da kom vi til byen, ned til Marienplatz, som er liksom gågata slash hovedgata i München. Og har nå kjøpt ekstremt mye. Så ja! Shoppingterapi, folkens! Det funker bra! Nå skal det bli deilig å bare slappe av med salat, og potetgull, og jus. Og vi snakkes i morgen, altså. Ja. Yes. Hei, alle sammen. Ellen her, og i dag så er det... Hvilken dato er det? 11? 11.
11. lørdag den 11. altså dag 2 av reisen vår. Vi har fortsatt München og skal ned og spise mat. Frokost! Vi hadde en dag med fint vær, og nå skal det regne resten av tiden. Bare se på det her. Grått og dystert. Men det går bra. Vi er i Tyskland, det går fint. For jeg har veldig lyst til å gå innom der og se. Så nå skal vi ned på Marienplatz, skal vi ikke? Jo. Og så skal vi kanskje skaffe litt mat og shoppe litt til, fordi ja... McDonald's dag 2. Ja! Yeah. Oh my gosh, jeg dør. Cuteness overload, guys. Cuteness overload. Oh my gosh, bare se. Kosedyr. Men... Ingen kosedyr på meg i dag, Kevler. Men... Nå er jeg og mamma tilbake på hotellet, og vi skal bare spise litt salat. Som vi har hatt fra i går. Og så skal jeg bare slappe litt av. Vi dro til byen med tanken, nei, vi skal ikke shoppe noe særlig. Og vi endte opp med å shoppe ganske mye. For det beste godteri til en video. Hva slags video tror dere det kommer til å være? Skriv under. Nå er vi ute og går igjen, og nå skal vi tilbake til jernbanestasjonen. Ja. Slash T-banen. Og... kjøpe donuts på Dunkin' Donuts. Elsker donuts! Ja! Jeg har hatt lyst til å prøve Dunkin' Donuts så lenge, og nå har du det her i Tyskland, så yes! Jeg tror det egentlig ikke er noe som kan beskrive hvor lykkelig jeg er akkurat nå! Jeg kommer til å dø. Av overglede. Mine kjære venner, det skal skje. Dunkin' Donuts for første gang i vårt liv. Oh my gosh, mamma, er du klar for det her? Ja, jeg er klar. Livet mitt er komplett. Jeg kan dø lykkelig!